klar for ny tur. Og da skal vi innover i den retningen der, hvor det skal være en bra ansamling med vann. Steder som vi ikke har vært på før. Og dette er altså da inn i, det vil si vi er i Siljanmarka. Vi skal bare videre innover i marka til disse vannene og se om vi finner en plass å slå opp telt og prøve å fiske og kose oss. Der er det stupbratt ned stien, og da ender det opp med en overgang videre gjennom over det sundet der. Det må skje med båt. Og da skal han, vi må dra oss over i båt. Det blir første gangen båt Monty. Kommer til å sitte i en båt. Klarer vi dette her, tror jeg? Ja. Da skal han over i den båten der. Det blir spennende. Da har vi etablert oss ved Krokvann, satt opp teltet, og driver nå og forbereder litt mat. Og det har vi lyst på nå etter å ha gått noen runder, for å si det sånn, eller gått noen kilometer. Der koker vannet. Og så skal vi steike litt, og så skal vi, det er ikke fisk da, vi har jo nettopp kommet, så det er ikke gjort noe enda, sånn sett. Men der er matlagingen i gang.
Og der er pølsene stekt til Monty. Da skal vi legge det i skåla hans. Og for meg så blir det jo skutt i pannene da. Med litt pølsebiter oppi. Monty, han har spist pølser. Det var godt. Han er ferdig med å spise. Han har lagt seg ned og slapper av. Og her er det pytt i pannet. En svær ladning. Jeg vet ikke om jeg orker så mye, altså. Og faktisk skal jeg ikke bli kvidd, for det er varmest midt på pannet. Der har vi slengt på et egg til slutt her. Og det skal oppi der. Og der må nok bruke noe verktøy, tenker jeg, for å få ut den der. Sånn. Der er min porsjon. Da skal jeg kose meg. Der er min middag. Pytt i panne med egg og kaffe. Jeg har kaffen på termos. Jeg kunne jo helle over i en litt finere turkopp, men det er jo greit det. Jeg er ikke så nøye på det sånn. Så dette her, det skal smake. Da er vi ferdig med maten, ferdig med spisinga. Så da er det sånn, er det dessert, eller i hvert fall noen godsaker etter middagen. Så der er kaffen da. Og så en sånn liten. Liten. En, eller kanskje noen til da. Men i hvert fall, dette er godsaker. Det var godt. Ikke et vak, det er helt blikk. Jeg har med mark, men når jeg ikke ser antydning til fisk, så spørs det om det er noe å hente der, eller? Jeg tar noen kast med sluken, får vi se. Ikke noe bevegelse i vannet her. Her har den vært innom og så fått med seg noe groms da. Da har vi lagt oss ved. Det er klokka her omtrent 11. Men det er jo lys, det er jo midt på sommeren dette her, så det er mørkere blir det ikke. Men vi har prøvd fisken med sluk, men ikke antydning til vak. Ingenting. Vi har gått litt opp og ned langs vannet her, men nei, det er dødt. Så da er det like godt å legge seg og så se om det skjer noe bedre, noe annerledes i morgen da. Så da sier vi god natt.
Ja, god morgen. Ny dag. Klokka er omtrent 7. Så det på tide å stå opp da. Og her. Her det tomt. Det ble vel begynt å bli varmt inne i teltet. Han har lagt seg ut der. Der ligger Monty. Det mye bedre temperatur der da. Men nå det på tide å stå opp. Ja, da vi akkurat kommet oss ut av teltet. Det ser ut å bli en brukbar dag i dag, i hvert fall sånn åpent med sol og skyer, sånn ser fint ut. Så her har vi teltplassen vår, inne i kroken der. Det er veldig tett skog her, så det er veldig vanskelig også da, å finne en teltplass. Men jeg fant denne kroken her, og det er jo like ved den plassen vi sitter med matlaging, som er nede i bak småtrærne der. Og her ligger vi da til ved krokvann. Ja, da er frokost. Han har spist pølser og kuler. Ja, det har gått veldig bra. Og jeg skal gå over til eller jeg skal spise den her fruktmysli. Real turmat. Så det er frokosten. Ble ikke noe fisk i går. Det var blikk. Blikkvann, ikke antydning til vak. I dag er det også blikkvann, ikke antydning til vak. Så det ser ut som vi må holde oss med sånn mat som dette her, vi altså. Og der koker kaffevannet. Og jeg skal altså da hive meg en fruktmysli. Den blandes jo med vann, og det er ganske bra saker det der. Her er overgangen mellom i sundet her. Det har vært en bro den gang i tiden, men den er visst nok ødelagt. Og så er det erstattet med denne båten her. Ja. Så når vi skal hjem i morgen, så blir det å ta denne tilbake igjen. Ja. Det som vi hadde hit i går. Når vi skal tilbake igjen, hjem igjen, så skal vi over med båten der, og så skal vi opp. Det er stupbratt opp lia der. Og det var bratt å komme ned, ikke så enkelt. Men når vi kommer opp på toppen og innover der, så er det nesten rake veien på brukbar sti da. Helt hjem eller tilbake til bilen da, for jeg ser sånn. Ja. Da har vi tenkt en liten tur. Det skal være en gapahuk. Eller noe som er snekret. Et eller annet sted bortover. Langs vannet her. Jeg vet ikke helt hvor. Men det er veldig, det er ikke noe stier bortover der. Og det er veldig tett skog. Det er ikke så lett å gå langs land, det vil si det er jo helt håpløst. Vi må litt opp i høyden. Og plan, da vi kom hit, eller før vi kom hit, det var å ta kanskje og gå innover til noen vann. Innover her. Men det er bare så tett skog. Det er helt, det er bare en sånn Lars Monsen som klarer å tråkke seg gjennom sånn skog som dette her.
Så det går over og gjennom der for å komme fram til vann. På den andre siden, det ser jeg som håpløst. Så der vil jeg ikke ha tråkket sti. Der er det helt umulig å gå, og der er enkelte steder hvor det er merket sti, det er gjengrodd. Og vanskelig eller håpløst å finne også. Sånn at det vi da gjør, det er også å gå. Dette er den gamle overgangen ved vannet her. Eller ved mellom over bekken her. Og vi skal innover der, og så gå videre da bortover den veien der. Og se om vi finner den der gapahuken eller et eller annet nedi der sånn. Ja, dette som jeg trodde var en gapahuk, det var mer enn det, ja. Det er en skikkelig fin hytte, dette her. Den ligger helt ved sjøen. Ikke så langt unna der vi har plassen hvor vi fant bra fram på en slags stihytt, da. Ja, denne kan vi jo se nærmere på hva dette er for noe. Nå kommer regnet faktisk, og jeg har ikke regntømme. Så kanskje vi må nødt til å... Ja, her er inn. Her var det fint. Her var det jo veldig fint. Oi. Den flotte ovnen. Ja. Også sengeplasser her. Her er det sett. Dette var noe skikkelig. Skikkelig fine greier. Ja. Altså her. Her ja. Med kokemuligheter. Og utgangsdøra der da. Med håndklær og... Og så står det vel en instruks her da. Ja. Dette var luksus. Ja, jeg må trekke inn. Det er regnet godt. Og det lyner. Og det tårner. Så han sitter jo godt inntil meg da. Han gikk jo da veldig dårlig. Men det er jo ikke så rart. Men vi kom opp inn i teltet da. Vi var ute og gikk opp til den her gamma. Kom akkurat tilbake før dette her regnet kom da. Så Torma Hammaren er aktiv ute. Da har vi vært i to overnattinger her ved Kroktjønn. Og skal da hjemover. Ikke fått noe fisk. Og ifølge hytteboka på den hytta vi var, så er det ikke så mange som har fått fisk. Og de som har fått fisk, de har fått abbor på størrelse rundt 200 gram. Er det fortalt? Kanskje en eller annen liten ørret innimellom. Men det er ikke, jeg har ikke sett noen i hytteboka som har fått ordentlig med fisk, så det ser dårlig ut her på Kroktjønn. Men vi har jo hatt en fin tur allikevel da.
med båt, og vi skal også ta båt tilbake igjen. Så vi sier på gjensyn og takker for turen, og vi skal da fortsette hjemover med båt. Den der skal vi da taue oss over, og så blir det opp lia der, innover på tur med sti og litt kjerrevei, og ned til Vidasete hvor vi har bilen, og så blir det hjemme.